Ja, akkurat samme teksturen, bare på flatere brenn. Det er nok den toppen. Det er ikke alle som er kjent. Den er den toppen. We all have to work, and actually time is the thing we don't have. Even if we're making money, we have no time. But there's always time to have a little adventure. Do it in a creative, more difficult way. And you'd be surprised, you can entertain yourself no end. Du bare, du må kjeft, du. Ja, det lettere. Det var enten å stupe inn i kanonen, eller legge seg til høyre. Wow! Dette er vildt. Dette er magic, ja. Det var undersolgt den spotten her, altså. Det er helt vildt. Det er selvplukken. Det ser ut som man ikke har gjort noe annet, sier. Skjedde ingenting. Men den her får ikke samme effekt. 2-2, nei. Bing, bing, bing.